Så i oppgave 3 her så har vi at f av x er lik 3k. Og legg merke til en ting. K er ikke x, så k er en parameter, en konstant. Så dette her er en konstant funksjon. Og f av x, husk, en konstant funksjon kan skrives som dette her. 3 ganger k ganger x i nullte, som er 1. Sant? Ok, så når vi skal da finne den antideriverte, så skriver vi opp konstanten, 3k, og så skal vi legge til 1 i eksponenten, så det blir x i 1 da, og så skal vi dele på 1. Så da får vi 3kx. Det visste vi egentlig, for vi vet at når vi deriverer x, så forsvinner x'en, så sitter vi igjen med konstanten foran, koeffisienten foran. Når vi da skal regne ut integralet, hva får vi? Jo, vi får mellom 0 og 1, 3kx dx er da lik, nei, det var 3k da, f av x, sånn, er da lik f av 1 minus f av 0, sånn. Så kan vi da sette inn 3k ganger 1 minus 3k ganger 0, sant? Satt inn for 1 og 0 innenfor x. Da får jeg 3k minus 0, som er da 3k. Så det er da arealet under den grafen her. La oss bare tegne opp, bare for å ha gjort det. Så her er 0, og her er 1. X, la oss nå si at k er positiv, så den stiger, går alltid gjennom origo, det er en linje som står sånn her. Det vi regner ut er dette integralet her, det er da 3k, når den linja der er gitt ved 3kx.